Velkommen til Østfoldmuseenes julekalender. I dag det den 19. desember, og vi skal snakke om julebadet, eller kroppsvaskingen. Før i tiden så hørte det med til sjeldenhetene med hel kroppsvask. Til jul skulle imidlertid alle bade, enten det var nødvendig eller ikke. Først badet mannen på gården, så kona og så barna. Og til sist, da var det tjenestefolkene sin tur. Badevannet måtte stå til første juledag, før det kunne tømmes ut. For ellers kunne de underjordiske bruke vannet til å få makt over menneskene som hadde badet i det. Hilde Serine Krokstad fra Borgar Syssel Museum forteller mer om dette her. I vår julekalender så skal vi prate om julebad i dag, og det var vel litt annerledes måte man bada på før, Hilde Krokstad? Ja, ikke sant? I dag så har vi det jo veldig lettvint. Vi bare hopper i dusjen, og så er det jo unnagjort på 1, 2, 3. Mens for 150 år siden så var jo dette med julebadet, det var jo et helt ritual. Og det har jo selvfølgelig sammenheng med hvor ofte man vasker seg, og hvordan man vasker seg til hverdags. Fordi til hverdags så var det nok minimalt med vasking, kroppsvask. Og heller ikke klesskift var det noe særlig ofte man gjorde. Man pleide på lørdagene å skifte fra arbeidsklær, hverdagsklær, til helgeklær. Og så pleide man å vaske hendene og ansiktet og nakken. Altså den huden som var synlig, den vasket man litt. Men til jul så skulle man ha full kroppsvask, enten man behøvde det eller ikke. Og hva gjorde man da? Da måtte man jo ta den store baljen, gjerne av tre, og så måtte man jo varme opp vann. Det er litt forskjellig, det har nok variert litt fra landsdel til landsdel, hvor man gjorde dette her julebadet. Noen gjorde det i fjøsen, og varmet opp vannet i grua som de hadde i fjøsen. Andre kunne gjøre det i stua. Men det som ser ut til å ha vært ganske vanlig over hele landet, er at hele huslyden badet i det samme badevannet. Noen plasser var det om å gjøre å få flest mulig opp i badestampen samtidig. Hele familien? Ja, gjerne. Men det vanligste var at husbonden badet først. Og i det han steg ut av, eller var på tur ut av badebaljen, så var det klart for kona til å gå oppi. Og så når kona var ferdig, så var det eldste barnet, så var det det neste barnet, og så videre nedover i et hierarkisk system. Sånn at minste barnet var da sist av ungene. Men de fleste gårder hadde jo også tjenestefolk. Sånn at når hele bondefamilien var ferdig å bade, så kom turen til tjenestekaren, eller karen, hvis det var flere, og til slutt tjenestejenten. Og alle hadde da altså badet i det samme vannet. Man vasket seg ganske godt når man skulle ta denne finpussen før jul. Ja, man kunne jo tro det, men samtidig så sier faktisk ikke kilden noen ting om at det ble brukt såpe under denne kroppsvasken. Sånn at hvor ren de nå faktisk ble, er jo et spørsmål. Særlig de herrene siste tjenestejenta for eksempel, hvis det var 12 personer som hadde badet i badevannet før hun, så kan det jo hende at det badevannet ikke var så rent lenger når hun gikk oppi. Men i dag så bruker vi dusjåpe, og vi bruker sånn kroppsvask. Man hadde jo ikke sjampo. Hvordan fikk man vaska håret på den tiden? Var det bare å duppe hodet ned i en balje med vann, eller? Ja, jeg tror kanskje at det var det de gjorde. Og altså, vi vasker jo håret veldig, veldig ofte. Det gjorde de jo ikke før i tida. Derfor, det kan jo være en av forklaringen på at det var ganske utbredt med både lus og lopper og andre små ting. Men en ting til som hørte med til julebadet, det var det at dette vannet som menneskene hadde badet i, det måtte de være veldig nøye med at det ikke for eksempel ble slått ut før på første juledag. Man måtte kunne beskytte dette vannet med å ha i en glo,
eller man kunne legge en sølvspenne i det før man begynte å bade. Og det var fordi at man var redd for at de underjordiske skulle kunne få makt over menneskene som hadde badet i vannet, hvis man ikke passet seg. Det var også veldig vanlig at når man var ferdig med julebadet, så fikk man en juledram. Og fra Bærum så hette det faktisk at alle som selv kunne stå på egne bein, de var stor nok til å få smake juledram. Så det begynte man ganske tidlig. Ja, det var det vi hadde om kroppsvask eller julevask for denne gangen. Det var kanskje litt vanskeligere før. I morgen skal vi fortsette med vask, men da er det husvaskingen før jul som står for tur.